Hei, nordmennene mine, og i dag skal beatboxe den sangen som jeg lovte dere, men ja, men jeg må bare begynne beatboxen på grunn av jeg tok en her stad, men det ble noe jævlig dårlig på grunn av noe med, det var noe med lyden på grunn av at jeg hadde høy lyd på sangen, så jeg måtte liksom gjøre, så jeg må gjøre alt på nytt igjen nå, for det skal få til. Men jeg ble Razor Sharp da, på grunn av det er sånn, jeg hørte veldig mye på den, jeg likte veldig mye når jeg bodde i Surnaren og alt det der. Og mange mine derfra, men så egentlig så bare hopper rett inntil det. Inntil det her, spagetti bolognese. Ok. Nei, det stopper. Ok, folk, jeg må bare stoppe litt det, prins. Det tar så mye nesten, jeg bare har på den dårligste kvaliteten. Bare sånn det blir, sånn det går smy. Bare sånn det er på en måte sånn, en liten overraskelse, sånn, nå har jeg en til gangen. Ok, du. Jeg bytter tøye mye. Åh, man har drikk. Jeg skal drikke i dag, men det er flott. Det er ikke så litt her, ja. Det er flaske med noe... Det er flaske, men ikke hos flaske. Men det er vann oppi da, så ikke jeg bare... Gitt hvilke flaske... Et lite hint. Ok. Hvorfor er det så tørr i munnen? Jeg er så helvete tørr i munnen. Ok. Det er så helst større munnen å bytte på, sånn. Jeg har altså stoppet midt i sangen og alt og det. Ja, jeg bryr meg ikke. Jeg blir tørr i munnen, og det er ikke bra for meg. Ok, let's continue.
Hvorfor virker ikke stemmen? Oi, faen. Nå da. Nå legger jeg ikke like mye. Åh, det er sikkert på grunn av alle fjeset. Så, det er jo egentlig videoen da. Men det var Ruben Lysa som vant da. Den konkurransen, eller ta med å velge hvilken sang da. Så, gratulerer til han egentlig. Og han er en god venn fra meg i Surnadal nå da. Men jeg vil bare si egentlig, det var ikke mus, herregud, rodene. Mus, rodene, perversjoner. Men det er egentlig bare å si takk for meg å ha det på grunn til, jeg har bare, nå tar jeg en feil rekke for de som bruker det. Men egentlig så vil jeg bare si, jeg har bare art med YouTube, jeg bryr meg ikke om å få like eller dislike, jeg bryr meg ikke, jeg har bare art med YouTube. Og egentlig bare vil si takk for meg å ha det.